Velkommen til Fysikktirsdag. Vi håper dere fortsatt liker pølse, fysikk og potetsalat. Og i dag skal vi få høre om overflate fysikk. Skal jeg gå bort her? Fra Anja Røyne, som er postdoktor ved Fysisk institutt. Og hun forsker på koblingen mellom mekanikk og kjemi på mikro- og nanonivå. Og etter vi har skannet meg gjennom de siste artiklene, så har jeg funnet at det i hvert fall da har dreid seg om å finne ut hvordan en eller annen væskeløsning, for eksempel en vannløsning, påvirker krystallvekst og oppsprekking og interaksjonen mellom krystallvekst og oppsprekking i et eller annet hardt materiale. Og da skal man ha ganske bra peiling på overflatefysikk for å skjønne seg på det. Foredraget i dag har det jeg vil si den litt kryptiske titlen «Fakirdråper og dykkersyke i trær». Og dette her er ting som ikke gir mange treff på Google. Jeg prøvde meg, da fant jeg dette arrangementet, og så fant jeg Anja sin blogg, og så fant jeg alt fra 50 låter du ikke bør gå glipp av i år, flammeblåsing, sære drinker, amming og dykkersyke i torsk. Så jeg glemmer at du er litt å høre hva dette egentlig dreier seg om, så ta vel imot Anja Røyne. Takk, takk. Er det meningen at jeg skal skru på den nå? Sånn, ja. Som Henrik sa, så forsker jeg på overflater og sånn i stein og sprekker og sånne ting. Men det foredraget her er ikke egentlig om hva jeg forsker på. Det her er sånn fysikk som jeg synes er gøy, som jeg skulle få lov til å snakke om. Og fysikk som er gøy, det skjer ofte på overflater, så dette blir litt sånn overflatisk fysikk. Men det er jo, jeg er glad for å se at noen har klart å ta seg veien hit gjennom vinteren for å høre på. Så jeg håper pølsene faller i smak og overflatene faller i smak. Så dette er altså det jeg hadde tenkt å snakke om, det er fysikk som jeg synes er gøy, fordi fysikk kan jo brukes til å forstå alt i naturen, egentlig. Det er det som er fint med å være fysiker, at du kan drive med litt av alt. Men noen ganger så kan man kanskje lure på om det er greit å bare sitte og ha det gøy hele tiden. Og da synes jeg at det hjelper å se for eksempel på den kurven her. Denne kurven viser verdens befolkning gjennom historien. Og det er en litt sånn sær type kurve som bare vokser og vokser og vokser. Det som er med et sånt system, det er at morgendagen kan aldri være lik gårsdagen. Da ting endrer seg, og det har det gjort hele tiden, men det endrer seg veldig, veldig hele tiden. Vi kan aldri ha de samme løsningene i morgen som vi hadde i går. Og vi har jo kommet oss dit vi har kommet oss ved å finne ut av ting, og hvis man sier at vi på en måte har kommet oss dit vi har kommet med å bruke rå makt og skvise naturen for å få det vi vil, så kan man jo tenke sånn at for å komme videre så er det ikke sikkert at at rå makt er det som vil hjelpe i det lange, lange løp. Og at for å komme videre på en god måte så må man gjøre ting smart. Og det er mye som gjøres smart i naturen allerede. Så om vi forstår en del av hvordan naturen faktisk løser ting, så kan vi kanskje også løse ting på en bedre måte enn det vi har gjort før. En gang så var jeg på en slags sånn idédugnad for forskere, med en veldig ambisiøst tema om å finne veien til nullutslippssamfunnet. Så det var egentlig bare bruk all kunnskapen dere har til å komme opp med nye løsninger for fremtiden. Og en av de tingene som vi snakket om var vann. Og jeg og en annen, vi satt og drodlet litt om det med å pumpe vann ved hjelp av sola. Fordi vi visste at for eksempel i trær så bruker solenergi til å pumpe vann veldig høyt opp. Og både pumpe og rense samtidig egentlig. Så vi tenkte at kunne man gjort noe sånt? Da måtte vi så begynte vi å tegne. Vi måtte ha en slags sånn distribuert nett rør ned i bakken, ikke sant, for å fange opp masse vann. Hvis det du hadde på en måte var masse skittent vann ned i bakken, da, så skulle du ha det opp, så skulle det bli rent. Så måtte vi ha rør som vi fordelte ned i bakken, så måtte vi komme opp, og så måtte vi ha et sånn nettverk av solfangere
hvor du samtidig kunne fordampe vannet og fordelt på en sånn måte at, at det ikke det ene solfangeren skygget for den andre, og at du fikk mest mulig effektiv transport av vann i systemet og sånn. Men når vi hadde tegnet alt dette, så så vi at vi hadde tegnet en skog. Og det tenkte vi at det fantes egentlig fra før. Så vi begynte å tenke på noe annet. Men, men da gikk det litt opp for meg egentlig hvor mye bra disse trærne gjør allerede. Så nå tenkte jeg skulle snakke litt om trær. Fordi det er jo sant at trær kan pumpe vann veldig høyt opp. De høyeste trærne i Norge de blir noe sånn som 40 meter, men det finnes trær som er over 100 meter høye i naturen. Og det gjør de jo uten ventiler og ting som beveger på seg. Prinsippet bak den vanntransporten i trær er noe vi kaller kapillærkrefter. Og det har alt å gjøre med overflater. For når vi snakker om vann, så er vann et litt sånn sært stoff som liker seg best blant sine egne. Så et vannmolekyl vil gjerne være sammen med andre vannmolekyler, eller om det må, så kan det godt være sammen med andre stoffer som liksom ligner en del på vann. Men det hater luft, for eksempel, og en del plaststoffer og sånn. Og man kan gruppere overflater etter hvorvidt de liker vann eller ikke liker vann. Inni trærne så er det noe som kalles for kapillærrør. Og det har alle vært borti sikkert når de har vært hos legen, så noen ganger skal man ta bare en liten prøve av blod. Og da tar de et bittelite glassrør, og så holder de det borti en sånn bloddråpe på fingeren, eller sånn, og så bare fyker blodet inn i det røret. Jeg vet ikke om alle har gjort det. Og det er fordi at vannet, blod er jo mest vann, trives innmari godt på den glassoverflaten inni det røret. Og sånne rør de kan også få vann til å løfte seg høyt opp. Fordi vannet som sitter inntil veggene i røret har lyst til å krype oppover på røret fordi det trives så godt der. Men de må også få med seg alt det andre vannet ved siden av. De kan ikke bare liksom løsne og krype oppover av seg selv. Og hvis du har et veldig tjukt rør, så har du da alle vannmolekylene som sitter rundt langs kanten, som kan få lov til å krype oppover, men da må de også ta med seg hele overflaten av liksom vannet som var på midten, så blir det ganske tungt. Da kommer det ikke så veldig høyt. Men hvis røret er veldig smalt, så er det jo mange rundt kanten, og så er det bare bittelitt på midten. Så alle de som sitter på kanten kan klare å sammen dra vannet opp kjempehøyt. Og inne i trærne så er det såpass smalt, og de små, små, små hullene helt i toppen av bladene, der trives vannet så godt at det klarer å holde vannet opp helt fra bakken og helt opp 100 meter opp i toppen av treet. Og dette har å gjøre med hvordan treet ser ut på innsiden, det at vannet trives så godt der. Men det som er litt rart med trærne, det er at hvis du tenker deg trykket her på overflaten av jorda, det sier vi er én atmosfære, og det er tyngden av atmosfæren vi har over oss, egentlig. Vi har det samme trykket inni oss som utenpå oss, og derfor så blir vi ikke most av det trykket. Hvis vi går nedover i vannet, så øker trykket, og vann er mye tettere og tyngre, sånn at bare ved å gå 10 meter ned, så har vi økt trykket med én atmosfære til, så er det liksom to atmosfærer 10 meter ned. Går du 10 meter til, så får du 3 atmosfærer. Og så kan vi se for oss vannet som er inne i treet, hvis det da er på én atmosfære trykk på overflaten, altså nederst, og så går vi 10 meter opp i treet, så har vi jo trukket fra 10 meter fordi vi går oppover. Så da har vi kommet til én atmosfære minus én atmosfære blir null. Og så går vi 10 meter til opp, så får vi minus én, så minus atmosfæretrykk. Og jo høyere opp i treet vi går, desto mer negativt trykk får vi. Og negativt trykk er jo ganske fjernt, egentlig. Det er jo noe vi ikke er vant til å tenke på. Trykket er på en måte bare vekten av lufta. Men inni treet så er vannmolekylene på en måte, de dras fra hverandre som en strikk.
Men fordi ingen av dem helt har lyst til å gi slipp på hverandre, da er de nødt til å sitte helt alene uten en kompis over seg eller under seg, så klamrer de seg fast til hverandre, og så klarer de å dra vannet hele veien opp. Og det er noe vi kaller for et metastabilt system. Vi kan ikke regne ut at det skal være sånn, fordi det skal egentlig ikke være en sånn negativt trykk i vannet, men det er det allikevel inn i treet, fordi vi ikke klarer å lage bobler. Og jeg kan ikke ta med et tre, men jeg kan ta med et annet metastabilt system, som er når jeg åpner denne julebrusen her, så er jo denne pumpet full av CO2. Og så var det høyt trykk inne i flaska, og da vil mye gass være løst opp i vannet. Når jeg senker trykket ved å åpne flaska, så vil jo gassen helst komme seg ut. Men det gjør den ikke med en gang. Det vet man jo når man drikker brus, er den ikke flat, liksom. Det er masse bobler. Det er fordi at boblene ikke klarer å dannes sånn helt uten videre. Og da kan de gjøre det med enten å komme inn i munnen din, eller med å få litt hjelp på andre måter. Skal vi se. Jeg synes nemlig alltid det er fint å ha en unnskyldning til å gjøre dette her. Nå klarte jeg ikke helt å åpne denne pakken på en fornuftig måte. Ok. Da alle vet hva som skjer nå, ikke sant? Egentlig så er det jo cola, men jeg synes det var så gøy at det var julebrus i butikken, så da ble det julebrus. Og så nå blir det gris, dere på biblioteket. Det får dere få tørke opp etterpå. Så skal vi se. Vi skal se om jeg klarer å helle disse opp i dag. Se her! Det som skjedde nå var at alle gassmolekylene og vannmolekylene de var blandet sammen inne i flasken, og ingen hadde helt lyst til å liksom starte prosessen med det der at gassen skulle et sted og vannet skulle et annet sted, og de skulle lage overflater mellom hverandre, for det liker de ikke. Men når de fikk sånn tilgang på en sånn Mentos, så har den masse små groper hvor vannet ikke trives, men gassen trives. Der er det veldig lett for gassmolekylene å samle seg, og så får boblene sted å starte, og så starter vi masse bobler, og så slipper vi ut all gassen. Kan jeg få en klut så det ikke renner hele? En annen ting med trær er at for at denne prosessen skal funke, det med å pumpe vannet hele veien opp, så må de ha disse små hullene helt øverst i bladene. Og da kan vi tenke oss at hvis det er litt møkk i lufta, støv og sånn, og det legger seg på bladene, så blir det jo tett. Og da vil jo de hullene tettes, og så funker ikke trærne lenger. Men sånn er det ikke. Og det er fordi at blader flest har utviklet et ganske smart system for å vaske seg selv. Og det funker på den måten at de, for det første er de laget av et stoff som vannet ikke liker seg på, og for det andre så har de masse små hår, gjerne, eller annen slags tekstur, som stikker opp, sånn at dråpen blir liggende oppå en masse sånne pilarer, omtrent som på en spikermatte. Derfor kaller man dette for fakirdråper på fysikerspråket. Og når de ligger sånn, så er de bare i kontakt med bladene på noen få steder, så de henger nesten ikke fast i det hele tatt. Altså her ser vi et bilde av hvordan dette kan gjøres ganske finurlig med tekstur i forskjellige størrelser, og det gjør at dråpene triller veldig, veldig lett. Så når en vanndråpe havner på et blad, så vil den begynne å trille nedover, bare der en bitteliten vinkel. Og når den triller og treffer et støvkorn, så vil da støvkornet sette seg fast på dråpen i stedet for bladet, og så trilles det av, og så holder det seg ren. Det som vi kan bruke dette til er for eksempel å lage overflater på solcellepaneler. Fordi at når vi lager solcellepaneler, så er det viktig at de ikke blir fulle av støv. Da får vi ikke fanget solen sånn som vi skal. Og det kan jo koste ganske mye, eller bruke ganske mye vann, rett og slett, hvis man skal gå rundt og vaske solcellepanelene hele tiden. Men hvis de er laget med en sånn overflate som gjør at dråpene vil trille av når det kommer en regnskur, så holder de seg pent rene selv. Og det går jo an å ta den litt lenger også. Når man tenker på hva som skjer med dråper på overflater,
For her i Norge for eksempel, på denne tiden, når man skal ut og fly spesielt, så må man passe veldig på at det ikke dannes is på flyene. Og det kan jo dannes is på overflater hvis du har regn i lufta, og så treffer det en kald overflate, og så fryser det til is, og dannes det sånn isskall. Og det er jo dumt på frontruta av bilen, og det er veldig dumt på fly. Så derfor bruker man masse kjemikalier på flyene for å passe på at det ikke skal ise på dem. Men når man har disse superhydrofobe overflatene, der vann virkelig ikke trives, så kan man bruke teksturen på en sånn måte at når det er en vanndråpe som treffer overflaten, så har den minst mulig tid i kontakt med overflaten. Og dette her er fra en Nature-artikkel som jeg ikke har noe med å gjøre, jeg bare synes den er kul. Her er det folk som har gått systematisk gjennom og sett på først på naturlige overflater, og så prøvde å lage dem selv for å få overflater der dråpene spretter fortest mulig av. Og i den filmen her så har de jo da tatt tiden på de forskjellige overflatene. Og du ser at den siste der, hvor den var 18,1 millisekunden i kontakt, så ville den kanskje ha tid til å begynne å fryse. Og med en gang den begynner å fryse, så ville den jo sitte fast. Så hver gang det traff en dråpe, så ville du få litt og litt mer is på overflaten. Men hvis de bare spretter av og kommer seg bort, så blir det ikke is. Så hvis man klarer å ha et belegg på flyene som har denne type egenskapen, så kan man kanskje bruke mindre kjemikalier for å holde dem fri for is, for eksempel. Så her er det fra den samme gruppen som har sett på forskjellige naturlige og syntetiske overflater. Den i midten er et lotusblad, og man kaller gjerne denne et superhydrofobe effekten, hvor du har en dråpe som triller rundt på overflaten, for lotuseffekten, fordi lotusbladet er kjent for å ha den egenskapen. Mens den grønne nede i hjørnet her, som er, så vidt jeg har skjønt, blomkarse, faktisk funker bedre, fordi den har sånne hva kalles det? Opphøyninger, sånn at hvis en dråpe treffer en sånn opphøyning, så blir den splittet i to, og så spretter den av lettere. Og sammen med disse sommerfuglvingene, som også har den type egenskapen, at de kan holde seg tørre, og det er jo sikkert bra for sommerfuglen. Ja, så tenkte jeg vi skulle hilse på han her, som er en bille i Namibia. Er det noen som har sett han før? En namibisk ørkenbille. Dette er en bille som bor i sanden. Når det er varmt om dagen, så går han og gjemmer seg ned i sanda, men så kommer han opp på toppen av sanddynene på morgenkvisten, for da kommer det tåke inn fra havet. Dette er ørken i Namibia som ligger nær havet. Når den tåken kommer, så stiller han seg sånn med rumpa opp og hodet ned. På skallen av den billen så er det noen sånne forhøyninger av hydrofilt materiale, altså materiale hvor det er veldig lett for vannet å danne dråper, fordi vannet elsker å være på de forhøyningene. Mens rundt de forhøyningene er det hydrofobt materiale. Altså så når en dråpe dannes på en av de haugene og begynner å vokse, fordi når det kommer vann fykende forbi, så vil det klistre seg på, så vil dråpen vokse og vokse. Men den vil ikke vokse og legge seg ned på de hydrofobe områdene imellom. Den vil liksom vokse seg større og større, og sitte løsere og løsere oppå skallet. Helt til den blir så stor at den løsner og triller ned skallet, og da står billen klar med munnen åpen, og så drikker den vannet. Og sånn får den vannet sitt som den trenger. Og dette er også teknologi som folk kan bruke, og bruker på forskjellige måter. Der hvor du har lite med rent vann til å bruke, men du har tåke, så kan du sette opp sånn som de her tåkenettene for eksempel, eller andre typer fancy overflater hvor de prøver å bruke prinsippene fra denne billen til å samle tåke og lage ferskvann av det. Så det var egentlig det jeg hadde tenkt å gå gjennom. Poenget er, det er gøy å se hva naturen gjør, og kanskje man kan bruke det til noe. Vinn-vinn-situasjon, rett og slett. Så takk for meg.
Tusen takk. Det noen spørsmål til Anja? Mm. Ja. Jeg lurer nemlig på en ting, fordi at, har du smakt på sånn tåkevann? Nei. Har du hørt noe om hva det smaker eller noe sånt nå? Jeg kan tenke på at det smaker litt sånn daft. Ja, fordi det blir jo ingen mineraler i det. Det er jo veldig, veldig rent, skulle jeg tro. Ja. Jeg bare lurer. Ja. Noen andre som lurer på. Det finnes også sånne... Jeg har sett at det finnes for eksempel en sånn flaske som du kan kjøpe og sette på sykkelen din. Og så mens du sykler, så pumpes vannet inn i... Nei, lufta inn i og gjennom denne flaska, og så kondenseres det sånn at du samler opp vann fra lufta mens du sykler. Og da sto det, der hvor du kan kjøpe den flaska, så sto det at man kunne kjøpe noen sånne mineraltabletter liksom, og tilsette en slags filter nederst og sånn for å få litt bedre smak, fordi det ble litt daffsmak. Så derfor så tror jeg at det er litt daffsmak. Det er spennende. Hvis ikke er noen flere spørsmål, så sier vi takk til Anja. Så har vi en gave som takk for foredraget. Oi, tusen takk.